Hej. Åh ja, du hefter ikke? Ikke rør det til begravelsen. Ok. Husk at pålegge. Pålegge? Skulle jeg det? Ja, jeg skrev det i gruppechatten. Hæ? Katter? Ja, men... Ærlig talt, jeg ber om å gjøre én ting. Hva vil det være å krangle med en gang da? Jeg krangler ikke, vi bare må ha det pålegget. Fy faen, må det alltid bli sånn? Ja, når du ikke klarer å følge enkle instrukser også. Nei, Marion! Hei! Hei, Kasper. Hvordan går Tyskland? Du veis. Har du klippet deg? Hvor du har vært? Jeg har brettet bordpynt til festen. Litt til deg. Og litt til deg. Takk. Hvor er han pappa? Han er i kirka og prater med presten. Ta med gitaren. Nei, jeg orker ikke det. Det får bli Spotify. Så ingen Marion-konsert? Nei, ikke denne gangen. Kasper, hallo! Du skal hjelpe meg å bære i bilen. Ja. Heng dem der enda. Hæ? Ja. Jeg skulle tro mamma hadde kastet dem for lenge siden. Nei, det må hete lenge. Husker du hvor nøye mamma var på detaljer? Det var viktig at pappa var høyest. Ja, hun var først nøye med. Men du var flinkere, og dine bilder var alltid finest. Mamma synes ikke det. Du fikk bestandig mye mer skryt enn meg. Jeg ville egentlig tegne en giraff. Men hvorfor gjorde du ikke bare det da? Nei, mamma ville ha et familieportrett. Og da ble det ganske urealistisk å tegne en giraff. Men tilbake til pålegget da. Herregud, ja, men er det så nøye da? Så nøye. Ja. Nei, ingenting er vel så nøye. Vi kan like godt komme i pysj og kraks. Trenger ikke koldt på heller da. Men har vi ikke smør i kjøleskapet? Er du fette dum? Mamma hadde skjemt seg hvis hun hadde servert rundstykker uten pålegg. Kan du ikke gå og kjøpe pålegget da? Nei, jeg gidder ikke. Vi skal uansett kjøre dit senere, så vi kan plukke det opp på veien. Kan ikke vi bare bestille? Plukke det opp på veien? Hvor god tid tror du vi har når vi kjører herfra? Jeg har fortsatt mer å gjøre her. Vi finner vel ut av det. Jeg gjør det selv. Ok, jeg gjør det. Ok, vi skal ha ferdig her uansett. Slår etter festetallet etter du har sett pålegget. Alright. Og så må du rute deg til kirka. Vi møtes der. Har du bare på deg joggesko? Ja, hva var det? Det har vært noe naturlig valg i en begravelse. Ikke kjøpt kaviar, onkel Ole er allergisk.
Full kontroll? Hæ? Har du full kontroll? Full kontroll, ja. Hallo, går det bra med deg, eller? Ja da. Stjernene til Kasper ble en stor suksess i hvert fall. Populær hos kidsene. Det var fine salmer i kirka da. Var det du som hadde valgt dem? Jo da, gode salmer. Skal granske presten om den Askebotn. Men det gikk nå bra uansett. Vet du hvor pizzaen kommer fra? Har du snakket med Øyunn i dag? Har ikke fått tak i henne. Hun trigger meg. Hun er ikke til stede, og ingenting er godt nok. Hun liker jo å ha ting å styre med. Vi må bare ikke forstyrre henne. Kan ikke du sette deg litt? Hæ? Sett deg ned et øyeblikk. Senere. Du har tid til en liten pause. Og hvem om at jeg spør skal fylle på koldtbordet? Nå må jeg passe på festen. Gjestene klarer seg uten deg i 10 minutter. Du kan sette deg ned her og ta et glass vin, la med meg og Kasper og slappe av. Nei takk. Nå? Jeg holder meg til brus i dag. Men ett glass går vel bra. Vi kan vel ikke alle drikke oss full. Merker du selv hvor stram du har vært i dag? Stram? Ja, ser du deg selv? Du har overvåket gjestene som en hauk. Og jeg hadde ikke tenkt å være så stram om du hadde hjulpet til bitte litt. Hjelpe til med hva da? Jeg kjøpte jo det fuckings pålegget, og festen går jo bra. Bra. Dukene har skrukket, gjestene har fått ulikt bestikk. Vi hadde ikke nok serveringsfat, så du måtte fylle på hele tiden. Varmen funker ikke, og ungene har akkurat knust et glass. Og hvem i helvete som har bestilt pizza til koldtbordet? Er ikke pizza bra, da? I begravelse. Man må jo virkelig være dum for å synes det er passende. Jeg synes pizza var bra, jeg. Og gjestene er ikke sånn kjempeglad i de brente bollene dine. Rundstykkene mine er vel godt for noe. Hva du går for? Drikke og feste i Tyskland og etterlate meg med mamma? Og fuck off. Så saksøk meg da, for å prøve å ha mitt eget liv. Jeg prøver i hvert fall ikke å bare være sånn som mamma. Og ingen tvang deg til å være hjemme med henne. Ja, hvis du syntes hun var så ille når vi var små, så skulle du ha sett henne etter du dro. Hvor mye verre kunne hun ha blitt? Husker du da jeg kom hjem full for første gang? Da kastet hun ukulelen min ut av vinduet. Vel, etter du dro, så var det meg hun kjeftet på. Var hun irritert på deg, så angrep på meg. Vi kunne ikke være i samme rom engang. Men slutt da! Det var jo ikke så ille. Jeg vet ikke om bollene dine ble så bra, men det var mamma sin oppskrift, og hun bakte dem til oss hver helg. Hun sto på for oss. Hun pakket matpakkene våre, strikket lestene til oss. Hun kjørte dere til svømming hver uke. Du er så naiv, Kasper. Hun bodyshamet oss med badedrakta vår. Det var annerledes for deg. Gullgutten til mamma. Øyunn har rett. Jeg kan ikke huske en gang at du fikk kjeft. Du var så søt og nusselig og snill. Faen heller! Det er ikke rart at hun kjefter sånn på når dere er så vrang. Det var jeg som bestilte pizza forresten. Jeg skjønner ikke problemet. Se hva du gjorde.
Men, er det her du sitter? Vi gikk kanskje litt overboard der inne i sted. Går det bra med deg? Sorry. Jeg synes det bare er så rart at vi kan ha så forskjellig syn på mamma. Ja, vel. Hun var jo en komplisert dame, men what can you do? Husker du den gangen hun brukte salt i stedet for sukker i bursdagskaka di? Ja, husker du hvor mange stykker av øyen spiste? Hun var sterkere enn meg. Ikke én klage. Hva dere prater om? Den gangen du spiste en salte kaka til mamma. Ja, fytti katta, det var kvalm. Jeg husker krangelen etterpå. Hun endte jo opp med å skylde på meg. Husker dere hvor sinte mamma ble den gangen vi gikk knask eller knep, når Marion kastet egg på døra til læreren hennes? Jeg har aldri sprunget så fort i hele mitt liv. Hun sprang jo fra meg. Ja, men du fikk nå godter hos han for det om. Jeg tror han synes synd på meg. Med en lapp hjem til mamma. Ja, fy faen. Men han var jo en kødd. Uff, ja, vi fikk virkelig høre det den kvelden. Og hun lot oss jo aldri glemme det. Nei, men det var jo artig at vi fikk kjeft sammen for en gangs skyld. Det var jo din idé. Du sprang jo også. Jeg visste jo egentlig at mamma kunne være litt vanskelig. Jeg visste bare ikke at dere hadde det så ille. Ikke tenk på det. Uansett, hva skulle du ha gjort? Det var faktisk ikke noe dårlig det med pizza. Er det mer igjen? Ja, det var ikke så mye når jeg tok. Da tror jeg at jeg skal snike meg til et siste stykke. Ja, får bare rydde da. Trenger du hjelp? Ja, det hadde vært fint.